vi skjønner det verset. In glitrande stäver höllen döjer höjmor kärmor färger mor och salmen försök till händaste att skila över norsk och glä. Kärmor du, vidle friarens land vi med. Kärmor du, vidle friarens alla land. Stäck ut verset. Ja, vi har sett himmelvändarna löfta trätt. Var 1230 och Golgata är glädje fick hjärsta. Fyrst nummer 64, god skap og i mer av hjärsta.
det indeslige samkommet. Så var det 1400 tjej, les Guds ord og bide om det. Jeg kan også tømme det. God kvöld, Samuel og hjertelig velkommen. Møte kvöld, vi sitter frem til fredagen at da går og løt sammen. Til Jesus er jo selv sagt, det som er. Jeg har jo frelst her vi kommer til døgn, og vi takker til her for at du er i midten åkken her. Takk og priser vi til for. Og vi ber til så innelig om at du skal være ved Jens, og du skal gjøre hånden år fra her, og du skal gjøre åkken med tætsen til Gjørster her. Vi til østen til å sikne sang, og spiller og alt her, at alt skal være tæt til ære. Herre, vi ber for bøtten og tøyne rundt om Atlantheim, at du skal være vi øtlom bøtten og tøyne, Herre. Hjeltheim som hever sorg og ber på av de som er sjuk, og de som er hjertebråten, Herre. Grøt jo og bind om sartørre. Jeg ber til så endelig om, Herre, og jeg takk og prøys deg for det, at det er så godt og trygt å være tøyt baden, at du hever lovet, at du skal være ved åkken atlan veien, og du skal løye åkken atlan veien, Herre. Og minn til åkken øyne av dette som vi da har sunnet, at lese tøyt år og at be kvendt det. Så det har vært løyve som jeg lagt der, Herre. Det er takk jeg der for. Vi tog inn navn. Amen. Så kommer jeg bare å synge for dere, ganske anker. Og jeg vet henne. Frøya.
Og lesner. God kveld. Eller godt å være. Jeg råkner vi at det fleste videre gjør det. Beita, Svier det sann og Paul. Paul spurte meg om sin kjenner Kassanger. Og jeg finner ikke fri jobb etter hjelper meg. Og første sangren som vi fra Sinja. Du skal til Stura. Du skal ikke stura og ikke gjøre snar. Vågner fire framman og kjenner tøyna lår. Du eier viden Jesus, først har han torska kan. Og du hjärsta brotten, ta kalla bärsta hand. Jag vet att det ska säkra och noa himmans tron. För att den kan komma och väl och ett liv i Guds son. Du ska inte störa och inte göra snart. Vänner fyra framman och känner tunga lår. Du har vinen Jesus, först har han torska kan. Och du hjärsta brotten, ta kalla bärsta hand. Jag vet att det ska säkra och noa himmans tron. För att den kan komma mig väl mot liv i Guds son. Komma sorger under som nu var ner till. Svurja bäst och vinner och kaldar musa sig. Ta minst till vinen Jesus, först har han torska kan. Och du hjärsta brotten, ta kalla bärsta hand. Jag vet att det ska säkra och noa himmans tron. För att den kan komma mig väl mot liv i Guds son. Jag vet att det ska säkra och noa himmans tron. För att den kan komma mig väl mot liv i Guds son. För att den kan komma mig väl mot liv i Guds son. Fire, bare du der kan klaveret herfra og døren. Den neste sangen som fra Sinja er faktisk en sang som jeg har skrivet. For noen år siden, og jeg har faktisk ikke sunnet den allmänt, men den damer skulle ta den i kveld. Og begge disse sangene og kanskje han som går den handlar om att uansett hva vi kommer ut fyra eller noen hva fyra større vi kommer ut så er god alt vi og til nekka som han er lov i sin år alt var vi kom og til nekka som er fyllt med øyne jeg vi har lært med vers her i god lover vi og kan til switch om og til lika som kom fra en sånn sted at sin sangren lika som det skriver han så vi får prøve.
mar bjarga ur vånlöse inte du gongur vi mer heldur mun i hand du aldrig ska släppa mer du mer lyfte gav för ska skilja mig från tunnum kärlöjkan för ska täcka mig ur tunnum famnen allt ska glömma att du mig älskar men kallar du allt ska glömma att du döjer för mig jag löjde till du svärar mer det du mar bjarga ur vånlöse inte du gongur vi mer heldur mun i hand du aldrig ska släppa mer du mer lyfte gav för ska skilja mig från tunnum kärlöjkan för ska täcka mig ur tunnum famnen allt ska glömma att du mig älskar men kallar du allt ska glömma att du döjer för mig allt ska glömma att du mig älskar men kallar du allt ska glömma att du döjer för mig God kvöld. Ordentlig dølt av dere. Jeg elsker å komme her. Her er så dølt av dere. Og jeg husker om det nå.
at vi har langt finnet så nekv i kvöld. Og så spør jeg hva vi takker vi og hvordan vi åpen vid Anna be om at vi skulle være åpen og at Herren tåser vi og det tykker vi at han gjør. Og i kveld så har vi et hørst en bøn om at God skaper mer et hjerte rundt i det. Og jeg husker om at hendan bønnen så tydningen blir ikke også tryggvandig at vi spør henne vent dere eier opp mot himmelen og sier at du det God, kan du skape et rødt hjerte i mer. Og det har vi bruk for. Og så har vi hørt om at som så mitt eller vekk og sånt alt en barn. Takk for det bare. At vi skulle ikke sture. Og at vågne for fremman og at God kjenner okkara løy og at du øyer vinen Jesus. Det er fantastisk. Jeg så han det til de som kjenner han som sin frelsere. Og jeg også om de Paul måste ringte og spurte meg om det. Her var så spurte om det var noen evne. Det var ikke noen fast evne, men hun har jo også med det her at atter til Golgata, atter til ta, at vi kunne fære her. Og så også om alt som vi har hørt langt om det, og så har vi så nekvævelsen vært om det. Og sånne sangren som handler om det her, at vi ikke skulle glemme at han elsker oss. Og i morgen i morgen så fortalte Johan Vest en sånn søv om hva var hendt innom det i en person, og så sverre jeg god at hvordan han vært vi at tjøkken at landegene. Og enda jeg viser her at jeg elsker at passe på mine, sier god ved denne personen i søvn. Og jeg husker også til ja, godt så veldig at det for åkken, for meg og for til at det at God elsker det, og han elsker å passe på det, han elsker å være sammen med deg. Og det er jo alt som er et liv som tryggvand. Jeg skal lese ur Matteus kapittel 26. Det er et vers som jeg får ta seg ut fra. Matteus kapittel 26 og vers 41. Her sender du vært og bie for at tid skulle ikke falle i frøsting. Anden til røyer, men hold det i vøkt. Og det var faktisk bare den første parten vært og bie for at tid skulle ikke falle i frøsting. Det var faktisk bare den første vært og bie. Vi kan umynda oss at det er høstavur. Det var døst. Høstavur, sinde sånt, om kvöldet, at Jesus sier dette vi lærer fra henne til seg. Høstkvöld til blivet mist, og Jesus har vært jo bie, og kommer atter til der og tar relasjoner her. Og så sier han til det vittere, vært og bie. Men hvis vi i hoan kunne fære oss ikke langt atter, vi lette fære til sunnekvöld, eller sunnedagen, ta henter nekk fra denne dagen. Sunnedagen er det at Jesus kommer rujande inn i Jerusalem. Og lett dere umynda dere denne dagen, han er umynda med sjålen skoiner, det gjør det sikkert alltid, her. Sjålen skoiner, og her er fullt av følge til posten her er. Her er smekk for det som er ålasøk. Og Jesus kommer her, og han kommer av en esle, og det er rettelig en tøytning, og ødel visste hva det betydde. Det var ikke sånn at, og hva man han sier, hva er det? Altså, myndatalan av tog at han sier en esle er ordentlig kraftig, og for negv ordentlig provokerende. Jesus kommer her av sin eslen, og romverger har valgt det her. Så romverske soldater er her, og tar har fyrrøket seg. Jeg råkner vi tog, jeg umynte meg,
at tar vita øysne at Jerusalem, at uibygvar tal i Jerusalem fløyrfaldas hesa vikna. Og tar har fyrrøyga seg. Tar har hestige til landet, og tar fyrrøyga seg til at det skulle jødane ha en høgtøy. Og her er det fløyrfalda folk som kommer inn her, og tar videre godt her, hva vi må passe enda mer på. Og så kommer Jesus her, han som fløyrhalda skal være konkurren til dem. Han kommer rujande av nesle, og tar han kommer inn i porstre. Og men det er at det er fullt av folk, det er smekkfullt av folk alle sannes. Folkene kommer vi palmagrøynen. Og det er øyne nekka som virkelig har større tøytning, noen år framan undan i søvende til Høymon, mittlen Gamla testamentet og Nya testamentet, var det tøyerskap på 100 år, som nekka folk som kallas for makabeerner. Det var øyne jøder, og det var prester, som hadde haft valg i 100 år. Og tøyer hadde som sitt bomerske, kan man säga, palmagrøynene. Og nu kommer Jesus her, rujande en esle som 400 åren var profetera om av Sakarias, at ta Jesus, ta i løsnaren kjemur, så skal han komme rujande en esle. Hver kjemur han? Og det er så ikke til å minnast og kjennes vel søvna at ta i Salomon kom inn i Jerusalem, da var han og en esle. Og folkene kom her, og de liksom lytte han opp som en kongen vi bomersen og Taimon som skulle fruja Jerusalem, som hadde haft maktene, og letja palmakrøynene som han gonger inn av eslen. Og han kommer inn i porstre, og av høyre så her som han kommer inn, borgen til romverden, og tar stand her klarer. Jeg umynte meg at soldatene har finnet vite, hva nu kommer øyn. Han har vært alt, han har sett oppe av øyne som øyne opprører. Og han kommer inn, og han dreier, og fer ivor i møte tempelen. Det er sånn det er. Månadagen, så er han i tempelen. Og jeg mener meg at så nek vi gjøter hadde så større våner til hendan her som nu skulle fruja deg. Og hva gjør han? Han kommer inn i tempelet og han begynner å bråta alt nye her. Det som de har sett opp. Nek vi hadde sikkert fyrrøyga sin nek til å selge ordentlig nek for hese tøyene. Da nu var sånne folk som skulle kjeipa vører eller dikver eller hva det skulle gjøre til å offra. Og Jesus han bryter alt nye. Han smiltrar alt sånt. Og det er så ekstremt provokerende. Jeg var ikke at det kjenner seg vel sønne så omøytelig vel. Prøver liksom at lurt etter henne som for første fyr. Og han bryter alt nye, og han bryter også nye disse fætene av hva var det som kongen, altså nu, han kom og gjør sånne dagen, kom han inn som en messias, frujæren, som skulle løse oss ur valden og tja fra romverden halda deg, råkner vi. Og nå er han i tempelen, nå lekker han tempelet, alt dere har sett opp her. Og tar liksom, ta seg det varske, vi må planlegge at her kan av livet, gjøtanes. Torsdagen, dagen etter, lærer han etter i tempelen. Og mye dagen vet jeg ikke noe om. Men tar fer han ut til Betania, han fer ut til Jerusalem. Og nå er vi etter til høstet. Det som jeg også er liksom, jeg forteller dere, det er hva er det Jesus fer tjøkken og æren han kommer til her. Han er opplytter som en konkur, og jeg legger til visjonene til Taimon, og nå planlegger jeg å drepe han, og han vet det. Vi leser om at han vet at dette skal hente. Og vi kommer til høstdagen, som vi leser om et land i Matteus 26. Her, den søgneste av måltøyen ble gjort klar. Jesus verer i kapittel 60. Her leser vi om disse kvinnerne som kommer
og salvar han. Og liksom fyrrøker han til dejan. Og i mente meg det som jeg har hukset, alle som prøver å innliva meg som jeg har hukset meg til, til liksom, hva for Jesus som et menneske i jøkkenen? Vi kunne umynda okken, til vi kjenner det her, som vi sunker at her, komma sorger rønter som nøyvann gjør til, svitja beste viner, og kaltar visa seg. Ta minst til vinen Jesus. Forstår han torska kan. Han ferdig jøkkenen alt det her. Og jeg halte det så fantastisk. Også nå denne kvinnan til høstauren, denne kvinnan som salvar han og fyrrøker han, gjør han klar han til dejan. Det vet han godt. Og så det lærer sånn han å si, burde heldig selv det der, og så givet dem fata. Og så leser vi det om at Judas han bestemmer seg hva skal ferdig switchen. Og det var et øyne Jesus. Husk om det her, hvordan onker litt han opp, og onker truster han nyer, og han som menneske som han faktisk er. Og akkurat som vit, så får han i jøkken av disse tingene, og Judas switcher han, og så kommer vi om påskalampe, det er i kapittel 26, jeg skal ikke lese det, det er for lunsje. Og tar eta påskalampe, og han fyrrøkker der på at derfor er genga gale tjokken. Og så færer der til gongo ur Jerusalem, og der færer lykke ut om. Nå er det blivet kveld. Og så når genga er, så sier han at de får alle svitja med. Peter, han sier, jeg får aldri svitja med, om jeg så skal dødja, så får jeg ikke. Og alle har sagt det samme. Så har alle pura samt rom, og just her, at vi får aldri at svitja det, Jesus. Og så kommer han her, og nå er det at han kommer her til at han skal be, ta er i Getsemane. Nå er det kommet til Getsemane. Og vi leser i vers 6, Jesus kom vi tar hjemme til stegen i Getsemane. Og han sier vi lærersvennerne, sete tykken her, men er ferdig her ivor og bie. Han tog vissar Peter og bare skiner seg bedeos. Han gjør det tungur, og svar enkest kom av han. Da sier han vi tar, salmoen er ekvelja sorgarbonden. Hold til deia, veri her, og vætje vi mer. Og så får han et synd langkur, og fattla andlet sutt og be. Fægir moin, er det møvlet, så lett hendan kærlek færa framar, to ikkje som jeg vil, men som to vil. Han kom til atter lærersvennerne og fant han sovande, og han sier vi Petter, så de var ikke menter at vætja og bia vi mer i øyn tøyma. Vætja og bia. Vi husker om et her, hva fer han i jøkkenen? Og han er klar, jeg tenker med seg, hva kan jeg umynda meg at han fer i jøkkenen her? Han stender vi og sier bønene til fægeren, og han sier, han bier, han sier, kan jeg slippe undan hesen? Da han vet, tykker vi at han verer handtidgen øyne luttla løt. Det er nekker 5 minutter herfra til at Judas kommer. Og han ber, han sier, fæger, kan jeg slippe undan hesen? Kan jeg slippe fra? Og jeg mener meg på handa maten at han stender av kanten til en brunn ved vattnet. Og han vet at hvis jeg leiper, så ender det vi at det drukner. Han sier, kan jeg slippe fra? Kan jeg slippe fra? Og han slipper ikke fra. Og han løper. Vitande om det at jeg kom ikke levende fra oss ned. Og jeg husker om hva så fantastisk det er at husker seg til at det som han gjør det han tog at han elskar meg. Han elskar det.
Og han sier at jeg elsker til så negv. At jeg ikke er ferdig jøkken hette. Så jeg kan dodja syndafruer for at Gud kan leggja tuina synd og muina synd og han. Og det gjør det han. Og det er det som vi er høves båskaperen til åkken. Det er det at Jesus elsker i til så negv at han yngste er ferdig jøkken hette for at du skal få et liv sammen ved honom. Det er så fantastisk at kunne leve i sin her. At leve i sin frie noen. At lika mye hva vi færre jøkken, så er han vi okken. Og tar vi færre jøkken til tung og løter, som vi færre jøkken, da ikke han slipper undan. Og så er vi det til at du kjenner, eller du øyer vinen Jesus. Og erst og hjertet bråten, da kattler best av han. Og vi kjenner søvnene, og jeg ætler at skifta sin dragir og fær inn og det som Jesus sier. Det er liksom opptakten til at han sier vætje og bie. For at det ikke skulle fattle frøsting, anden er til røyer, men hold det i vågt. Altså hugsa, nå at jeg brøydet her, jeg fær ivet litt det som han sier, om at vi skulle vætje og bie. Og jeg halte at det er så større en tøytning, og sånn, tja okkon som tykkvande, jeg vil lust etter sånn her og sier at ok, hva er det som han sier, at vi skulle vætje og bie. Jeg halte at han sier at vætje, det var simpelthen trøytter, metter og trøytter og gynnskjølt til natur og støtt sånn av. Det er ikke veldig høyt. Han sier at vætje, og jeg tykker også at det er mestjer at vi skulle være orrvætjen. Og vi vet også til hvis det var sikkert de fleste har prøvet det, man får gjøre noen ting, og man bier, og man blir så mor av å bie. Jeg orker ikke å bie mer. Jeg husker om, når vi var i bibelskolen, så var vi i Afrika, som vi kunne slappe å fortelle fra her, og skoje at han av okken, altså da vi får hjem, så kom et nytt hold til Uganda, av samme sted som vi var, og det fører en ærestans øsne. Men her var en unger med vår som kallet seg Jesse, vi. Og han fikk malaria. Og vi kjente han ikke, da vi fører ut til Afrika, da møtte han opp her, og da vi skulle matte ta for det sted. Så jeg visste ikke hvor han var, men vi følte vi gongene til hånden av Facebook. Og så Jesse kom så atter til USA og ble ordentlig sjukker. Og det var hver vik, og ofte var det flere ferier om vikene, at det ble dag først, hvordan det stod til hånden. Og jeg minnes at en av i oktober og i 18, så skriver jeg en av her som oppdaterer, så skriver jeg en så, jeg orsker ikke å bia mer. Jeg orsker ikke å bia mer. Jeg bia. Og det var flere som hadde bia, men det er helt annet. Med tid, 24. februar i år, så døde han. Og hadde også en pastor av løyvene. Og jeg husker om det her, at hvordan klarer vi til bønnersvær? Og så husker jeg om i Hebreerbrevnen, kapittel 5, det er 233. Her leser vi om hva Jesus fører jøkken, akkurat å vise til disse hendelsene her. I Hebreerbrevnen kapittel 5, som tåser om Jesus som høvespresten og hot Malkisetes. Her stender, han hever, Jesus i vers 6, han hever av døven holdsunds vi høren råpen og taren båre fram bøner og nøyarråp til hansara som var mentor å frelse han fra deianen. Hatta sender av Jesus. Og så stender vi her. Det som er alltid så snett. Her stender. Og han var bønhørter. Ut ur engest syne. Han var bønhørter. Men Jesus han gav sitt liv.
Og vi har det her, at bia, og tykker at det er det som Herren ønsker at vi skulle gjøre, at ha et samfunn ved han. Og han ønsker at vi skulle halde av at bia. Og jeg minnes ta jeg sagt ta ommo. Nå med ommo. Til endan så minnen blir seg rørt, men det gjør han ikke. Til endan så sagt hun her, eller la her, og så sier hun, Jens, nå skal du ikke bya at det skal bli frusk mer. Og minns den her, det er at han har, så sier hun, Jens, du orsker ikke, jeg orsker ikke å bya helt. Jeg er som meg. Og jeg husker meg til at vi skulle halde av å bya til det som han sier at vi skulle gjøre. Og til også ok. Da vi sier, vi skal i orske ikke mer. Og jeg minns jeg kunne si om, nå skal det bare være sammen med Jesus, pappa. Bare være. Og han er også her. Men onke du er det tungt, og onke du er det strave. Men det er så godt å vite at han er her. Og han sværer. Han sværer ikke alltid sånn som vi vil han skal svære. Men han sværer alltid. Og det er så fantastisk at henge ui. Og den 20. mars i år var det akkurat 15 år siden døtteren Sara ble opereret. Jeg vet jeg snakket om det før. Her vi bare kunne krøtje oss i Herren og bare be for at han var vi. Og i operasjonen her vi fikk vite av åren at de skulle fyrrøke det kunne på å missa henne. Og så krøtje man seg bare i Herren. Og så sier han, Herre, kan du hjelpe? Og da sværer han på den måten som vi yngst. Han sier vi skulle vekja. Og så tar jeg det strave. Vekja og bia. Jeg halte også at jeg mestrer at vi skulle være orvekjen om hva vi bia, hva vi bia om. Og hvem vi bia til. Han høyrer okken. Han høyrer okken alltid. Jeg hørte en søv om en drong. Han sier at søven sier at mamma var ferdig med bia sammen med honom. Og så ber han, og så ber han vi forskjellige, og så er han ikke, og mamma til litt knæ, og så framfor sånne. Og så, og i bønnen, så knapt så røyser han seg liksom, sinter opp mot veggen, og så ber han ordentlig harst. Og gå yes, pappa, jeg har vært ordentlig fytter, og jeg ber om at jeg skal gjøre meg en syklo, og i fallstagav. Og mamma sender seg inn her, så sier han, hvor råper du snakk nå? Altså, jeg vet han har hørt det. Ja, men sier han, men det er om han ligger ved søyen nå. Og han hører ikke godt, så nå måtte han lage som... Men det er ikke sånn at vi prøver å bia til ommen, sånn at... Jeg skal si det om hvis jeg det kan man kanskje gjøre, men at Herren han høyrer okken alt, og til omgang til sånn at han ikke høyrer okken. Jeg har lyst til at det er mer enn 500 tilvisninger til bøn og i Bibelene. Og det er så nekvast hennes, og jeg tar en gang så skjøtt jeg skal. Esaias, plutselig slå det, og vi kan bare lese det. Esaias, som er utleggt, ikke i Jerusalem, han sier om de som skulle bia for Jerusalem. Så sier han her, og murar tøyner Jerusalem, sett jeg vaktarer, aldri skulle tortilla. Ikke atlan dagen, og ikke atlan noktena. Så sier han, tid som amena Herran, undertykken ongan fri, og djevi ikke honom fri, for han bygger Jerusalem opp atter, for han gjør det til lovsang av hjørne. Han sier at
tid som bia, halde og bia. Og hugsa om til han kanskje nekva av okkon og tikkon, her var bønar evner som til kanskje har haft og nekvar, og her han sier, halt å, bli vi og bli vi. Og det er det som han innskjør vi skulle gjøre. Jesus forteller oss en søv og i Lukas 18, kan bare, her han om en kvinne. Og en kvinne, så heter det en søva som Jesus forteller, så sier han forteller dem søvene, vi tog endamålet at det skulle bia og ikke trøttast. Så sier han at en var en kona, og en var en dømare, så bor i en boje. Dømaren, han var ikke noen godlige personer på nærmere som helst måte, han var å respektere ånkan. Han liksom lustig som en rinkan person. Og den her kvinnan fer til domaren, og hun liksom røyner å få sånne sak og jøknen. Og han sier, nei. Men hvert, hun ble vi. Hun ble vi, og ble vi. Og her så domaren til enda sier, altså, jeg vet ikke så kvinna, jeg vet ikke nærkan som helst, men det var den jeg tror ikke hører på henne mer. Det er det som Jesus forteller seg, det kan lese seg opp, Lukas 18. Jeg tror ikke hører på henne mer, så jeg lette henne bare, ikke jeg venter. Og Jesus forteller hese søvnene, og sier han, be tid øysene. Og jeg husker ikke det vi hørte noen sier, jeg tror ikke jeg ble vi be først ned, tog jeg bare ikke for god for å gjøre meg, det bare tog jeg ble vi juge for meg. Men Jesus sier det vi skulle gjøre det. Så halde jeg. Og det som jeg halde det som er så joggingen her, det er ikke til at vi skulle bli vi og juge og sånne, men det er det samfunnet som Herren innskjør at her var vi til. Vi som er bøtten, vi vet det godt hvordan bøttene, hvis det kommer akkurat, så blir det vi, og det blir vi. Men det er det samfunnet som vi her var vi bøttene, som gjør at enda så får vi det. Og her, og med det med Jesus sier det samme, blir vi og ha et samfunn vi Herren, og han innskjør å svære til denne bøen. Så vi skulle halde å, men allikevel så jeg vet det være orverken, og også vite hva det er. Skal noen andre vers. Og det er sommerbønner, som vi også leser i bøkene, som ikke vil svære her. Vi halde jeg vet også hoksa om okkara bønner. Fyrra Petsbrav, heter lokk menn. Fyrra Petsbrav, tror jeg. Han kjente, som sier til at mennene skulle leva rett sammen med kvinnen, for at bønner okkara ikke kunne være hindra her. Han det jeg vet. Og til øyla tøyninga mykje, jeg vil teka det til okkon, tog at hvis vi ikke lever rett, så er det nekka som vil fåre okkara bønner. Jakobsbrev kapittel 4 sier øysene at vi får ikke til vi bia for at spytla det bort i listen okkara. Så at øysene huks om hva det er vi bia om, at vi er verken og at vi er orverken. Jeg hørte en søve om en student som er ved til eksamen. Og så var det ikke hva var hent, men ødelføren så point at nå eksamene, altså vi hadde søtt her til eksamene, så skulle det liksom skrive under på at jeg ikke hadde tåset vi nækran, det er faktisk fordi det ikke var snutt. Altså jeg har ikke tåset vi nækran om hese eksamene, tja mer. Og her, han var en tryggvande personer, og han også, hvordan skal det gjøre vi til altså? Jeg har bier for nere, altså. Så sier han vi, altså, ja, altså, jeg har faktisk snakket vi nekken om disse spørningene. Og så forteller jeg faktisk har vi bier for alle spørningene, og så har jeg svært det som jeg har helt i verrett. Så, jeg må liksom si at jeg har skrivet langt, så sier læreren til at han sensoren, så sier han, kan jeg slippe suttje sværen til deg? Han tenker så gjør han sværene, og læreren han hikker til kjøkkenen.
Så gick han på hans och säger, vad ska jag skriva bara under? Det är inte bönar svär. Så den rätta bönen har ju varit jag når att han säger gå god hjälp mig att göra skola tänk. Ja, jag vet inte om det passar lite, jag vet inte det. Men det är då ting som I halde vid ösnä att växa i som tryckvant. Och med damer så möter väl bönerna till jobb som jobb bier att det är i det sista kapitlen i jobbsbok här vi vet att jobb för Jackson öla negva runder i Jackson Louise. Han miste allt och halsena. Han är bara Louise efter faktiskt. Och jag husker om det här vad är det Herren vill och som vi sjunko i sang nummer 46 här skapar mer ett hjärta runt i det. Jag tycker att det är det som han vill. Han önskar att vi skulle ha ett samband vid han. Och att vi lever samman vid honom. Han önskar signa oss. Och Jobb kapitel 41, vers 20. Här ständer att Herren vände lagn och Jobbs. Nej. Ta han bär för vinmånen syn. Och Herren gav Jobb tvåfalt åter allt och han hej åt. Herr Jobb kanske hej be för sig själv så långt men det har god ser att han begynner att be för vinmånen syn. Ta vänta. Jag vet inte mer, det är bara mina tankar. Det är att nu var hjärtat till Jobb blivit till rätta. Han liksom ständigt för att få allt till syn. Det tar sig mest med själva nöjsne. Han vänder han och så säger han Herre, signa dig. Signa dig. Signa mina vimmen. Och Herren säger ja. Och to nöjsne. Och to. Och han ger honom. Måtte vi så att Herren kunde hjälpa oss att se hur stundningar mycket är att vi dvärka och bia. Som kvinnan i luktelsen, som teg av muren som stod och helt av att vi är tillvita i avhaltande och uthaltande. Att vi är verken och bia och liva rätt. Och att vi är verken och bia för i öron. Herren han önskar att vi skulle bia. Spyr med sig den. Joka med. Det är inte att stola tecken och inte att hjälpa tecken och inte att signa tecken och täcka bäl tecken och åkon som anstäcklingar in i här och ösne tecken som samkommer. Att Herren önskar att vi framhållande skulle bia. Det han önskar att ha ett gott förhåll till oss. Herren signa sig ordentligt till oss. Amen. Ja, vi får synja nummer 676. Herre gemar mot og meg. Takk for Jens. Ja, det er velkommen å røysa deg. Synja.
vi kjennes treje, renna av kinnom tar. Hjelp meg at bæra min kross, volder av strøyen og knås, anda døyne bær at virka, løya med har røkt og plås. System og døper og delar, nøyva med vengan og tår, møta hennes bøker og sælar, fyrstas mer alt verur nord. Skulle gå kom vengan og i sitt deg skogans til kraft av nutjo, hjelpa hese vanda fer. Synden mengan harst med tronter, fortjenden herjar til strøy. Ivas pular han slonter, og allop hans helma oi Herre til løya med skæl, øyne med salver og sjæl, inne sunner tilt og hattler, høym til flere sång og spæl. Arne Popp kommer enda, så takker vi det østene. Nummer 36, først et lyfte og i Guds bøk sagt. Først et lyfte og i Guds bøk sagt, Først kapittel, først et vers enda vissa kjem ut hjärsta glad. Først et lyfte og i Guds bøk sagt, først et lyfte og i Guds bøk sagt, først kapittel, først et vers enda vissa kjem ut hjärsta glad. Først et lyfte og i Guds bøk sagt, først et lyfte og i Guds bøk sagt, først kapittel, først et vers enda vissa kjem ut hjärsta glad. Først et lyfte og i Guds bøk sagt. Ja. Jeg har engstend at klokkan ikke vært her kvöld, men så skal det være. Det var en fantastisk løte. Takk for Jens og Dorda og Benta og Frøya. Takk for det verkende sang. Og må Herren signa dekkon framhaldande ut i versen og tidgjera. Det er jo jeg synes og Jens så dekkon vi at ber året fram. Vi skulle fære et enda. Herre, vi prøys og takker deg for en av løtt som hese. Herre, vi takker deg for at du i midten noen kveld her. Du vil lova det her 2 og 3 sauna i navn tøyn, og her du midt i midten. Og Herre, vi merker så vel at du her. Og Herre, jeg bygger at du skal færes til midten, ståla rettjner kveld, Herre. Du skal nema kvart hjärsta. Du vil fylle okken vi tog kærløyga. Til nøye som du hever av bjøv okken, Herre. Gjev okken henda frien fra til, Herre.
Gjev okken etter og hjärsta, Herre, at vi skulle være mer biande fyrir de ofrelste og fyrir de tryggvande, fyrir samkomne, fyrir ödel okkara. Herre, det så størst, og det så godt at vi kunne lette okkene tøyner hentur og vi kunne merke at en kærlags faun okkon. Takk, Fægir. Takk, Jesus. Herre, vi takkar deg for hesa løft og be det være vi okkene overfæra på Ørlesøyn. At du framhaldande vil halda håndtøyn i ukvarna og stekon. Be for samkomne, Herre, at du vil sikne okkon. Takk for heter andalja høyme vid heva. Takk for bøttøyne. Takk for årtøyt. Amen. Etlo 194. Kom som du verst nu, Elias. At det kan være til på en anstekan av okkara, ikke nødvendigvis pjøs at det være til at det ofrelst. Men jeg tok også for sin lei at leggja seg frelsarens armar til nekka som alt kan gjøre. Kom som du nu til Jesus, sal som oi vantryg blind, blaue som rann ur hans aron, rønsar fra adlare synd, legg du i frelsarans Derfor vi hans brøst, og som det stormar her ute, her frifullt og ljøst. Tøymarne renna så kvitjer, skjøtter om færen tøyn Kjøtt skal din lys lampa sløkna, enda din glede Guds roi. Legg du i frelsarans armar, kvøyl og derfor vi hans brøst, og som det stormar her Her frifullt og ljøst. Kvøy vil du langur drala, her at du i vidlene løy. Vær bærsvøygur tutt hjärsta, kvøy søker herran til Legg du i frelsarans armar, kvøyl og derfor vi hans brøst, og som det stormar her ute, her frifullt og ljøst. Ta og i skuinande porstor, åpnast øyn der oppe her. Kvært heie tu ikkje give,
armar, kvøyl og terfa vi hans brøst, oi som det stormar her ute, her fri fullt og ljøst. Ja, takk for alt sammen.